Natt til andre påskedag så laget gatekunstner AFK et verk som heter Making a Martyr her på hjørnet med Hans Holmbos gate og Forsvinkels gate i Bergen. Det verket er ikke det nå lenger, nå står det bare Fuck Sylvi, i sin dårlig stemning. Nå henger det på Gategalleri i Bergen, hvor jeg også skal møte AFK, og det skal du få lov til også, så følg med. Men først bare veldig kort historien bak, for det har vært litt kronglete og kjempe omdiskutert. I verket ser vi altså tidligere justisminister Sylvi Listhaug, korsfestet med tornekrans på hodet. Foran ligger blomster og mikrofoner typisk brukt på pressekonferanser. AFK laget dette verket fordi han ønsker en mediekritisk debatt i samfunnet. Og han mener at dagens medie er alt for fokusert på enkeltpersoner, noe som skygger andre viktige og interessante saker. Og dette verket fikk jo kulturredaksjoner og kommentarfelt til å gå varmt, både i Norge og internasjonalt. Og det gikk heller ikke lang tid før noen gjorde hærverk på verket. Jeg til og med ser restene fra de som har prøvd å gjøre hærverk, med at de sprayet svart maling over verket. Noe som førte til at 3 studenter i et kollektiv i Bergen snek seg ut om natten, tok saken i egne hender og reparerte det med neglelakkfjerner. Deretter solgte de det til høystbydende privatperson, som igjen ga det tilbake til det offentlige og til veldedighet, og nå henger verket midlertidig på dette gategalleriet i Bergen. En del har spurt meg hva jeg synes om verket og gatekunst generelt, men for å være helt ærlig, jeg synes det er mye mer interessant å høre hva du synes om verket og gatekunst, så kommenter gjerne under. Og husk å abonnere på Kunst sin YouTube-kanal. Hvis du liker det jeg driver med, og liker episoden jeg lager, så støtt meg gjerne også med 1 krone eller 2 i måneden på patreon.com. Ok, da Jeg vet ikke hvor lei du er av å snakke om det.